Ja vel, velkommen til det dagsaktuelle tema som vi skal sette fokus på her I dag. Jeg heter Rande Mobeck og medarrangør, og jeg representerer her kvinnegruppe 8 som medarrangør I forhold til akkurat dette debatten, eller denne debatten som vi skal ha nå. Jeg skal ha en liten intro for å sette litt historisk sus kanskje, og litt kvinneperspektiv på dette, som en oppstart I forhold til den diskusjonen som våre debattdeltagere skal ha. Kravet om en lønn å leve av og en arbeidsdag å leve med, det har vært fremme I over 100 år. Som dere hører, så innebærer dette her kravet og denne diskusjonen flere aspekter. Det handler om lønn, om arbeidsforhold, men også om livskvalitet. En arbeidsdag å leve med. Smak på den. Alt dette her og diskusjonen om 6-timersdagen innebærer blant annet et mål om at folk ikke skal ødelegge helsa si for å jobbe, og ikke trenger å ha flere jobber for å kunne ha råd til å forsørge seg selv og eventuelle unger. Men målet om 6-timersdagen rommer mer enn dette. Det åpner for en ny organisering til samfunnet, en likere fordeling til arbeid og inntjening, en likere fordeling av ansvar for omsorgsoppgaver I familier, mer likeverd mellom kjønna, likere mulighet for å delta I foreninger og lag, og så videre. Det innebærer og åpner også for større individuell frihet for alle, og ikke bare for dem som har mest utdanning og råd. Så la meg kort komme inn på noen av disse her områdene, og så skal som sagt debatten kunne tas videre inn I både fordeler og ulemper med å tenke en slik her samfunnsmessig snuoperasjon. De siste 40 årene så har det vært kvinnebevegelsen som har holdt liv I krav om 6-timers normal arbeidsdag. En slik innføring vil komme særlig lavtlønte og dem med mest helsemessig tøffe jobber som I helse- og sosial- omsorgssektoren, I varehandel, I deler til industrien, hotell- og restaurantbransjen, for ikke glemme rengjøringsbransjen til gode. Her jobber det mest kvinner, og det jobber mange studenter og innvandrere. Og det overfor disse gruppene, og blant dem som jobber deltid, at innføring av en 6-timers normal arbeidsdag med full lønnskompensasjon vil gi størst effekt. Maktbalansen mellom en arbeidsgiver og en arbeidstaker vil også kunne bli endret. Tilknytning til arbeidslivet kan bli sterkere ved at det færre som jobber deltid, og opptjening til pensjonspoeng kan bli lettere. Forekomsten til belastningsskader høy I mange av disse yrkene som jeg nevnte, og I dag så det den enkelte individuelle som betaler de største omkostningene for deg selv med slitasjeplager, det må ta flere jobber for økonomien til å gå opp, det høyt sykefravær som kan ende med uføretrygd, og så videre, og så videre. Så 6-timersdagen kan kanskje være et skritt for å få snudd på dette også. Vi har hatt flere slik arbeidstidsreduksjoner I Norge de siste 30 årene. I 87 så fikk vi 37,5 timers vekke, og I 2000 så ble den femte ferievekken innført. I 2010 så ble det også gjort endringer I regulering til turnusarbeid til 36 timer per vekke, ifra 36 mener jeg til 33,6 timers vekke. Alle denne her type reduksjoner har vært gitt med full lønnskompensasjon. Og det anser vi som en forutsetning og I diskusjonen om ytterligere fremtidige reduksjoner. Akkurat nå så synes det som at diskusjonen om reduksjon I arbeidstid står mellom 4 dagers vekke eller å innføre 6-timersdagen. Og en slekken ulike alternativer, det kan gjerne gi en uenighet mellom offentlig og privat sektor, mellom typiske kvinnearbeidsplasser og mannsdominerte bransjer. Ulike behov kan komme fram,
for organisering av arbeidslivet, og det ikke lett å ta 6 timers normal arbeidsdag når du kjører langtransport, mens det fullt mulig om jobben i nærheten til boplassen din. Samtidig så må vi være klar over at lønnen i enkelte bransjer, som hotell og restaurant, eller i helse og sosial, så låg at mange ansatte må få bedre betalt før de har råd til å jobbe mindre. Derfor så må kampen om heving av kvinnelønna gå parallelt med kraven om 6-timersdagen. Å gå for en 4-dagers vekke gavner dem som har mest ifra før. Det ikke alle som har en hytte å rese på torsdags eftan, for livet leves hver dag og ikke bare i helger. Debattantene her vil helt sikkert komme inn på ulike forskningsrapporter, og nevne på flere forsøksordninger med 6-timersdagen, som både har skjedd her i Norge, men også i Sverige. Det veldig store forskjeller i de ordninger som evaluert, for de målsetningene har variert. Noen plasser målet lågere sykefravær, økt trivsel og at ansatte skal stå lenger i jobben. Andre steder formålet økt produksjonskapasitet og reduksjon i overtidsbruk. Innføring til 6-timersdagen i tillegg gjort på ulike måter, og ergo så det vanskelig å kunne måle dem opp mot hverandre. Så ta det med deg når vi skal gå inn i diskusjonen. Fafo ga i 2020 ut en kunnskapsoppsummering om arbeidstidsreduksjoner i Norge. Og her finner vi oppsummering fra mange forsøk. Gå gjerne inn og les den. Men hovedkonklusjonen som sagt, at alle forsøksordningene evalueres ikke på samme måten, for de har ikke samme mål. Slik at og så varer de ganske i kort tid. De fleste varer bare i 2 år, mens den lengste, som på Tine Meierier i Trøndelag, den var til 15 år. Så ta det med oss at her trengs det også mer forskning. Nå det flere fagforbund rundt omkring, og faktisk Finansforbundet, som begynner å diskutere om man skal gå inn for noen 6-timersdag. Så det skal bli interessant å høre på. Og det også flere politiske partier som har fattet vedtak om dette her med innføring av 6-timersdagen. Det mangler allikevel en del konkretiseringer om hvordan vi vil gjøre dette her. Så videre avklaringer og prioriteringer avhengig av det trøkket som vi ser i forhold til medlemmenes krav og engasjement for en snuoperasjon. Vi i kvinnegruppe Ottar prøver oss på en strategi som å bygge allianser. Bygge allianser med miljøbevegelse, mellom oss og kvinnebevegelse, med fagforeninger og med politiske partier for å diskutere og kunne fremme konkrete krav for hvordan dette her kan gjennomføres. Noen punkter til det for eksempel fjern kvinnelønna og hev minstelønna for at kvinner skal få best mulig utgangspunkt for en arbeidstidsreduksjon. Kontantstøtta kan kuttes ut, og penger brukes til å få kvinner med flerkulturell bakgrunn inn i arbeidslivet. Innfør ordninger der de som jobber ufrivillig deltid får tilbud om 6-timersdag som hele stillinger. Gjør 6-timersdager til norm gjennom lovendringer, slik som mange av de andre arbeidstidsreduksjonene har bygget på. Da ønsker jeg å overlate ordet videre til dagens møteleder, og lykke til i debatten. God dag, det Kjetil Hvidsvang. Ok, sorry. Jeg heter Kjetil Hvidsvang, jeg jobber i kommentaravdelingen i Dagens Næringsliv, og jeg vikar for Helle Stensholt, vel, som egentlig skulle vært her. Men sånn det. Skal vel komme gjennom dette likevel. Vi har da et panel som skal snakke om det. Det Anja Bekken Riise fra Fremtiden i våre hender. Øystein Dørum, som sjefsøkonom i Næringslivets hovedorganisasjon. Dag Arne Kristensen fra Finansforbundet, og Marie Rege, som professor i samfunnsøkonomi ved universitetet her i Stavanger.
Eller for vi skal begynne med, det jo en debatt. Hun har helt rett. Den har vært i 40 år, det vet jeg veldig godt. Fordi jeg skrev min første artikkel om 6-timersdagen i 1981. Det vet jeg, fordi det kom dumpende inn en sjekk fra staten etter hvert, fordi at den teksten var brukt til eksamen i videregående skole som diskusjonsgrunnlag. Men noe 6-timersdag er det ikke ennå. Så forslaget begynner med Riise, som vel en tilhenger av dette her. Gi dem en sånn 5 minutter hver, diskusjon, og så får vi komme inn med noen spørsmål fra salen etter hvert. Jeg trodde du skulle åpne med å si jo, en stor applaus, men det greit. Vi kan ta det. Vi kan ta det etterpå. Takk. Jeg er journalist. Vi applauderer aldri på presskonferanser. Bare sitter der. 1987, det var altså da 37 og en halv timers uka ble innført. Det samme år som jeg ble født. I løpet av den samme tida så har det private forbruket per person doblet seg i Norge. Det er sånn at hvis vi opprettholder det forbruksnivået som vi har i Norge i dag, så vil hver og en av oss kjøpe 5 tonn med møbler i løpet av livet vårt. Vi vil kjøpe 65 anorakker. Tro det eller ei, og 36 mobiltelefoner, det her er altså gjennomsnittet på hver og en av oss, med dagens forbruksnivå. Så er det jo sånn at det er et en-til-en-forhold mellom hvor mye vi tjener og hvor mye vi forbruker. De 10% rikeste i Norge i dag, de forbruker 5 ganger så mye som gjennomsnittet. De forbruker dobbelt så mye som gjennomsnittet, og 5 ganger så mye som de 10% med lavest inntekt. En til en forhold altså mellom hvor mye vi tjener og hvor mye vi forbruker. Og da tar jeg det for gitt at dere er med på tankegangen om at vi har et forbruk i dag som overskrider planetens tålegrense. Vi står midt oppi en klima- og en naturkrise. Vi helt avhengige av å finne måter å få ned forbruket på. Det betyr både å forbruke smartere, men også å forbruke mindre. Vi kan komme inn på det etterpå. Hva betyr det? Jo, det betyr jo ikke bare at vi skal kjøpe færre ting, men at vi skal organisere forbruket vårt litt annerledes. At vi skal leie, dele, og så videre, i stedet for at nødvendigvis hver og en av oss skal eie hver vår drill, eller hva det nå er vi snakker om. Ok, så det er liksom noe av bakteppet her. Og så har vi disse perspektivmeldingen som sier noe om hvordan, eller ulike scenarier for den økonomiske utviklingen, hva er risikoer og så videre for norsk økonomi i lang tid fremover. Og da har vi sett i de senere perspektivmeldingen at man legger opp til at vi må jobbe mer, og vi må jobbe lengre. Vi må stå lengre i arbeid enn det vi gjør i dag. Og hvorfor kommer perspektivmeldingen fram til de konklusjonene? Jo, det handler jo blant annet om at de legger til grunn at vi skal øke forbruket ytterligere. Nå har ikke jeg gått inn i tallene på de 2 siste perspektivmeldingene, men jeg mener at perspektivmeldingen i 2013 den la opp til en ytterligere tredobling av forbruket innen 2060. Så vi sprenger planetens tålegrense, ikke bare 1-2, men vi trenger et sted mellom 3-4 jordkloder hvis alle skulle ha det forbruket som nordmenn har i dag. Og så legger man opp til en utvikling der vi skal tredoble det nivået. Det sier seg selv at det summen her, regnskapet, går bare ikke opp. Så er jeg den i dette panelet som ikke har titelen økonom, eller som har økonombakgrunn. Så da skal jeg la dem få gå inn på alle de økonomiske modellene og liksom regnestykkene her. Og så har jeg lyst til å stille et annet og det store, viktige spørsmålet, som jeg tenker at det er det vi kanskje egentlig skal svare på her, som handler om hvordan samfunnsutvikling, hvordan mål for samfunnsutviklingen skal vi ha? Hvordan liv er det vi ønsker at Norges innbyggere skal ha muligheten til å leve? Og jeg tror jo at vi skal svare på de spørsmålene.
Og så skal vi løse mye av det andre. Og jeg tror jo at for veldig mange, og det har vi sett mange undersøkelser på opp igjennom også, hva er det folk ønsker seg? Veldig ofte så ser vi at folk ønsker seg mer fritid, mer tid med familie, med venner, til å utøve altså fritidsinteresser, hobbyer, reise og så videre. Og det den utviklingen vi har sett over tid, mindre, altså folk ønsker seg mindre arbeid, mer fritid, den utviklingen har på en måte vært naturlig, men også kjempet frem av fagbevegelsen med flere. Så det er inngangen min til denne diskusjonen er, la oss ikke på en måte si at ja, men, her har vi et regnestykke, ikke sant? Vi skal få velferdssamfunnet, vi får ikke de økonomiske regnestykkene til å gå opp uten å for eksempel øke skattene ganske mye, så da må bare folk jobbe lenger. Altså, vi har så mye kunnskap, kompetanse, kreativitet, innovasjon. Her tror jeg at vi kan finne smartere løsninger enn at folk skal jobbe enda hardere, jobbe enda mer, så enda lengre i arbeid. Og da tror jeg at redusert arbeidstid og finne smartere måter å løse det på er en viktig del av løsningen. Sammen med digitalisering, automatisering, så vet vi at en stor del av arbeidsplassene både kommer til å forsvinne, altså hele transportsystemet vårt kommer til, det er ikke mange årene unna, at vi kommer til å ha selvkjørende biler, busser, vi har det allerede, båter, fly, lastebiler, tog, you name it. Sånn at på mange områder så ser vi at vi kommer til å trenge mindre mennesker i arbeid, og så er det mange steder der vi kommer til å trenge flere arbeidere. Det handler om de menneskenære yrkene, der vi trenger empati, omsorg, mennesker som tar vare på hverandre. Og der ser vi også at det er mange som sliter seg ut, som ikke klarer å stå i arbeidet. Og da kan også redusert arbeidstid være en del av løsningen. Så da, ja, spørsmålet er, hvordan samfunn vil vi ha? Hvordan liv vil vi legge til rette for at det norske samfunnet skal, altså, hvordan liv skal vi leve? Så må vi finne løsninger for det, og da tror jeg at redusert arbeidstid er en del av svaret på det. Takk. Og det motsatte synspunktet? Ja, det er sant. Jeg satt her og tenkte at til... Vi tar en felles applaus for det. Ja, kan vi ikke, jeg tror det er ordentlig. Til å ikke være økonom, så er du veldig god på å liksom forhåndsdrepe en del av de økonomiske argumentene. Og så skylder jeg å si at normalt så ville jeg hatt en ferdigskrevet innledning. Den er rablet ned, men så du må passe på tida mi. Og det slår meg jo at liksom, som representant for 27.000 private bedrifter, så representerer neppe jeg den mest radikale kraften i rommet på dette området, men det betyr likevel ikke at vi ikke skal høre på argumentene. Så tenker jeg at dette er et tema, det slår meg når jeg hørte på den første innledningen, at med veldig, veldig mange ulike innganger, det er mange ting vi kan diskutere her. Det ene er fleksibilitet som et gode, og kanskje også fra en bedriftsside som en kostnad, men også et gode. Det er det som går på det helsemessige, hvor man kunne gått inn på noen av studiene. Det gjør kanskje du senere? Nei. Stivt smil tilbake. Virkninger på produktiviteten, på nasjonaløkonomien og på inntektsfordelingen. Og inntektsfordelingen er et spørsmål som jeg mener treffer dette temaet, men som på en annen side er et helt annet tema. Det har jeg ikke tenkt å komme inn på, men ballen går jo til ordstyrer etterpå. Og når det gjelder fleksibilitet, så er jo vi i utgangspunktet positive til det, fordi at bedriftene står overfor varierende produksjon over døgnet, gjennom uka, gjennom året, over konjunktursyklen og så videre. Og i den grad man lokalt kan finne fram til ordninger som gjør at de ansatte kan jobbe mer i noen perioder og mindre i andre perioder, så er det helt strålende, og forsovet også hvis man kan finne ordninger med deltid eller redusert arbeidstid når arbeidssituasjonen tilsier det. Så der er det ikke noe sånn motstand som sådan fra vår side. Og det er også, mener jeg, som du er inne på,
så er det en logikk I at når man blir rikere, så har vi ikke en konsumvektor som bare sier mer, mer bil, mer TV, mer sånne ting, men at vi også ønsker å ta ut velstandsvekst I fritid, slik vi har gjort til nå. Så kanskje handler noe av dette litt om, om hvordan man dimensjonerer ting, og det handler litt om, som vil være svært viktig fra vårt ståsted, om det med eller uten, uten lønnskompensasjon. Og hvis man tenker seg at man går inn I morgen, og det blir jo veldig sånn stilisert øvelse, men hvis man går inn I morgen og innfører seg... Men det bare for å gi folk et bilde av tallene. Sitter vi og snakker om hva som først skal skje om 50 år? Gradvis. Ja, men I hvert fall, det 20% lønnsreduksjon, altså det det motsatsen. Og vi, alternativt, hvis man, hvis man da skal ha full lønnskompensasjon, så det 25% lønns, eller lønnskostnadsøkning. Og det vil ikke den gjennomsnittlige bedriften klare å bære, så da det kroken på, på døra. Og så... det tilsvarende, altså litt avhengig av hvordan man regner, mange jobber allerede redusert. Vi det landet, eller et av de landene I verden som allerede har lavest gjennomsnittlig timetall, så vi har jo beveget oss ganske langt I den retningen allerede, men 15-20% reduksjon I timetall, 20% økning I arbeidskraftbehov. Hvor skal den arbeidskraften komme fra? Ja, vi har alle et sterkt ønske om å involvere flere, men det en grunn til at mange også står på utsiden av arbeidsmarkedet og vanskelig å inkludere. Og det kanskje også en grunn til at man ikke skal møte dette med enda, enda større, større innvandring. Og så tilsvarer dette, det tilsvarer, altså når folk blir spurt, så vil de heller ta ut disse fridagene eller fritimene I blokker, og dette som å gå fra 5 til 14 ukers ferie. Det en ganske betydelig fritidsøkning. Og hvis man ser fortsatt at man skal opprettholde arbeids eller opprettholde velferdstilbudet, altså offentlig tjenesteproduksjon som arbeidsintensiv, så må vi vri enda mye mer av arbeidsinnsatsen over mot offentlig sektor, slik vi har organisert oss I dag. Vi har allerede den største offentlige sektoren I verden, I hvert fall innenfor det vi kaller sammenlignbare land. Og dette må selvfølgelig finansieres med et enda høyere skattenivå. Og skatt handler jeg enig I. Det handler om redusert kjøpekraft, men det handler også om, om konkurranseevne I en digitalisert, globalisert, vektløs verden hvor skattegrunnlagene utvides. Så, og så det jo sånn at vi blir sånn cirka en halv million flere 80 pluss innen 2060. Noen av dem ser dere her. Det der. Og det folk som skal ha pleie og omsorg, altså som trenger hender. Og det, man kan liksom digitalisere noe, men de varme hendene kanskje ikke så lett å digitalisere. Var det 5 minutter? Ja, det var strålende. Ok, Dag Arne Kristensen, dette et krav dere vil komme med fra Finansforbundet? Vi har ikke det kravet enda, men vi har... la meg si det sånn at jeg hørte en viss overraskelse både hos, hos deg som holdt introduksjon og hos sjefsøkonomen I NHO at Finansforbundet tar opp dette temaet. Vi en fagforening for de ansatte I bank og forsikring og blir sett på som kanskje ikke de mest radikale I fagforeningsverden. Men vi har en lang tradisjon for å organisere en veldig, veldig, veldig høy andel av de som jobber I bank og forsikring. 60-70% opp I 90% I sparebankverden. Så vi har en sterk tradisjon for samhold og, og føre kamp på vegne av de ansatte I næringen. Selv om vi av og til gjør det I blå dress. Så på sist landsmøte så var det faktisk de tillitsvalgte fra vår tidligere felles arbeidsgiver, DNB, som hadde følgende forslag til landsmøte, og det var et utredningsprosjekt som skal med bakgrunn I fordelingen av verdiskapingen I finansnæringen se på mulighetene for en bedre fordeling gjennom kortere arbeidstid. Prosjektet skal også beskrive hvordan et slik uttak av arbeidstid vil påvirke effektiviteten og arbeidsmiljøet I finansnæringen.
Dette prosjektet nå gjennomført av Proba samfunnsanalyse, så de har sett nærmere på finanssektoren på muligheter i forhold til det. Så vi har ikke tatt stilling som organisasjon, men vi har fått en utredning som nå til debatt i organisasjonen. Og det vi ser det at det som var bakgrunnen fra de tillitsvalgte i DNB var det at det en stor og økende avstand mellom de utbyttene som eierne tar og den lønnsstandarden som går til de ansatte. Og det å ta det ut i lønn passer ikke i den norske modellen, og det er ikke sikkert det er det man trenger heller. Men da kom diskusjonen opp, er det andre måter å ta del i den verdiskapningen som de ansatte faktisk bidrar til? Og da er en av de diskusjonene er å gjøre det gjennom tid. Rapporten sier det at ja, det vil føre til at produktiviteten går ned, men ikke så mye som antall timer tilsvarer, fordi at produktiviteten hos den enkelte, hvis du går ned til 6 timer, regner man med stiger. Her skilles ekspertene seg i forhold til tidligere forskning på hvor mye den produktiviteten øker, men det er i hvert fall ikke tilsvarende timereduksjon. Man ser en klare fordel av vise mye forskning på helse, på livskvalitet og på muligheter til å gjøre mer ut av fritiden. Samtidig så ser vi også en tendens til at vi alle skal jobbe lengre. I en sånn debatt så kom det også opp en dialog om kanskje det å jobbe kortere i løpet av hverdagen ville gjøre det mulig for oss å stå lengre, for det er en utfordring for mange å stå i forhold til de nye pensjonsreglene som kommer, for eksempel. Så flere forhold var inne i debatten, men det var verdiskaping og livskvalitet som var det viktigste. Vi skal diskutere nå videre hva vi ser i forhold til dette. Så foreløpig har vi en nøytral og åpen holdning til å lytte til budskapet og avvente til neste landsmøte før vi lander. Det var litt sånn rundt politikersvar. Glimre det. Takk. Ok, Mari Rege, akademisk overdommer her. Hvem har rett? Ja, jeg vet ikke om jeg skal være noe overdommer. Jeg tenker, men hva er målet? Hvorfor ønsker en 6 timer? Og det er jo 4 argumenter som går igjen her. Og så blir det veldig mye prat under hvert, og så av og til så går det litt på tvers mellom disse 4. Men et argument er jo det at miljøet tåler ikke det forbruket som vi har, og hverken reisingen eller alle de tingene vi kjøper, som du snakket varmt om. Og det er jeg jo helt enig i, at det tåler ikke kloden. Men som samfunnsøkonom så tenker jeg at å redusere arbeidstiden ikke er det mest treffende tiltaket for å få ned forbruket. Jeg tror vi kan tenke på mange andre tiltak som vil koste mindre å få ned forbruket på. Et annet argument så kom også frem her, og jeg synes jo Ottar Ola, det er veldig bra. Og der er det ikke dårlig samfunnsøkonomi som er motargumentet, men der tenker jeg, og det her er det jo mer om et verdivalg. Altså for vi ønsker mer tid, sier du. Og det tror jeg er helt riktig for veldig mange. Og det må, sant, det er jo et verdivalg, men vi må vite hva det koster, sant? Og hva er alternativkostnaden, og da synes jeg jo Øystein gjorde en god utgreining av det, så jeg skal ikke dvele mer med det. Og så kommer det en annen, og det ble ikke løftet så mange ganger her, men det, når de snakker om 6 timer eller redusert arbeidstid nede i Europa, så snakker de jo veldig ofte om det, og store reformer har jo blitt gjort med redusert arbeidstid for å dele på jobbene. Vi må få flere i arbeid. I Norge så har vi jo ikke den utfordringen. Altså vi ser jo, nå går det jo til og med så det suser etter pandemien. Folk kommer seg tilbake i arbeid i arbeidslivet. Og det er jo mange bransjer der en desperat trenger nye folk. Og en ser jo at nye stillinger øker for hver uke som går. Så i Norge så jobber vi jo mer med en mismatch. Altså at det der er noen bransjer så trenger folk, men vi har ikke nok folk med den kompetansen som bransjen trenger. I tillegg så jobber vi jo også med en del som er utenfor, men som har for lav kompetanse for å komme inn i det norske arbeidslivet, der lønningen er såpass høye. Men det vil ikke,
seks timers dagen vil jo ikke være et svar på det. Og så kommer den fjerde, og det synes jeg det er det mest spennende, å tenke at det, der må vi gå dypere i debatten. Og det er jo det argumentet om at mange sliter seg ut i arbeidslivet. At redusere arbeidstiden kan både gjøre at vi blir mer effektive, kanskje vi kan få ned sykefraværet, kanskje vi kan stå lenger i arbeid. Og denne må vi ta på alvor. Og så må vi ikke tenke at her er det et svar som er helt generelt, som gjelder for alle. Og spesielt vi som går inn, gjerne har fleksibel arbeidstid, og går inn og setter oss på kontordeler av dagen, skal tenke oss ekstra godt om når vi mener her. Fordi vi, hvis for eksempel barnet vårt om morgenen trenger litt ekstra støtte, så kan mange tillate seg, jeg kommer inn en time senere, og så tar jeg det igjen med en ekstra time om kvelden. Veldig mange har ikke den fleksibiliteten i sitt arbeidsliv. Så de må gå på jobb og føle seg i en skvis med at de ikke har gjerne støttet barnet sitt og hatt nok tid til det om morgenen. Og komme da på jobb, og ikke bare den lite fleksible arbeidshverdagen, men de har også en arbeid med både fysisk og psykisk belastende oppgaver. Så du er allerede på underskudd når du kommer, og så møtes det krevende arbeidsoppgaver. Og der har vi jo, som Ottar var inne på, spesielt i helse- og omsorgssektoren, gode eksempler. Og vi ser det jo i sykefraværstatistikken. Det er vedvarende høyt sykefravær. Enorme tiltak. Man har jo prøvd i flere tiår og prøvd å få ned sykefravær i dette sektoren, men en gjør det ikke. En får det ikke til. I tillegg så ser vi at det er en sektor som sliter med å rekruttere, og frafallet er stort. Folk med sykepleierutdanning, de for eksempel, de som virkelig trenger, blir værende, de dropper ut. Så her er det noe vi må undersøke. Og så snakker du om, her er det gjort mange forsøk, og Fafo, de konkluderer jo at ja, men det ser jo ikke ut som om å redusere arbeidsdagen i helse- og omsorgssektoren reduserer sykefravær. Og jeg tenker jo at det er for sterk konklusjon på bakgrunn av for få og for dårlige studier. Vi trenger studier som har et forskningsdesign som er i stand til å identifisere årsakssammenheng, og for å gjøre det så trenger en skikkelig kontrollgruppe. En trenger også studier der utvalget er så stort at en kan gjøre skikkelige analyser, og ikke minst undersøke, virker det? For hvem virker det? Og under hvilke betingelser virker det? Og så tenker jeg jo at vi kan lære mer om kanskje kan redusert arbeidstid være i noen sektorer et grep som har samfunnsøkonomisk smart, fordi det er med på å sikre og gjøre jobber nå som blir sett på som meget utakknemlige jobber, og det er veldig vanskelig å rekruttere til. Det vil styrke at det blir en mer attraktiv jobb. I tillegg så vil en gjerne forhåpentligvis i mindre grad slite ut disse. De vil ha mer overskudd. Når vi har mer overskudd, så trives vi bedre på jobb, og får bedre relasjoner, og føler mer enn tilhørighet i jobben, og at de da vil forhåpentligvis bli værende. Men dette er jo bare hypoteser, men jeg tenker at her trenger vi mye mer studier, og det synes jeg jo også i din bransje, så jeg vil jo oppmuntre dere, i stedet for bare å teoretisere, så tenker jeg at dere må jo, hvis dere er virkelig interessert i dette, gjør store randomiserte forsøk med deres medlemmer, og få med arbeidsgiversiden på det, og undersøke, ja,
Men hvis vi forsøker å gi noen vilkårlig utvalgte en reduksjon, mens en fremdeles har en kontrollgruppe, hva skjer? Det hadde vært kjempespennende. Takk. Nå kan dere klappe for alle sammen. Det er veldig mange tråder å gripe fatt i her, men for å begynne med en av de siste, et paradoks i den debatten. En god venn av meg som heter Christian Vennerød, han er økonom, vært redaktør av Dine Penger, blant annet. Er det noen som vil inn? I 1982 skrev han en bok som het Arbeid mindre, lev mer. Som gikk redd for at, må du slutte med dette tullet, vi hadde råd allerede da til å bruke mer tid på oss selv. Den berørte nerve ble oversatt til et dusin språk. Men det var bestandig et paradoks med dette her. Jeg kjenner jo fyren. Han jobber 14 timer i døgnet. Han er nå 73, og det gjør han fremdeles. Lager spill. Han får en forlag som utgir politisk ukorrekt og annet rart. Konfronterte han med dette, sier han, nei, men det er forskjell. Det er vi som har hobbyen som jobb. Vi lever bare en helt annen type liv. Og slik sett så er det jo veldig godt enkelt å forstå at hjelpepleieren eller rengjøreren eller de som sitter i de fysisk slitsomme jobbene trenger, kanskje bør få mer fri. Men så er det sånne som meg da. Altså, jeg driver med noe jeg synes er kjempegøy, og når jeg har skrevet ferdige aviser så går jeg hjem og skriver bøker. Skal jeg få redusert arbeidstiden så vil jeg skrive flere bøker og færre artikler i Dagens Næringsliv. Jeg har ikke behov for det kortere arbeidstid jeg. Så, japp. Men du har jo et valg. Ja, et valg. Du tar et valg som du gjør det, og jeg tror så du har den muligheten, det samme som jeg, som du sier, du har muligheten til å sitte på hjemmekontor. Vi har sett gjennom pandemiet at mange har jo bedre helse, fordi at de har spart reisevei, de kan ta seg av barn eller voksne, for den saks skyld, i perioder, så det er annerledes. Men jeg tror det du nevner i forhold til å hente inn mer kunnskap, vi har lite kunnskap, og det, de som så på finansnæringen og så på andre næringer også, de fant overraskende lite kunnskap, og så skikkelige studier som hadde sett nærmere på konsekvenser, så vi mangler skikkelige studier som kan gå dypere inn på enkelte elementer i forhold til helse for eksempel, skal, og hva det betyr. Men skal da 6-timersdag eventuelt være for alle, eller bør det være for prioritert, som du sier? Okay. Jeg tror at du er inne på noe kjempeviktig der, og det, derfor er jeg så imot det Øystein foreslår om lokale, at det skal være lokale løsninger, at det er greit at man på lokalt finner egne ordninger. Altså, også i dag så er det unntak fra arbeidstidsbestemmelsene. Jeg er unntatt alt det. Men vi trenger noen felles spilleregler som gjør at vi sikrer dem som står svakest i samfunnet i dag. Og det er derfor jeg mener at vi trenger en kollektiv framforhandlet løsning, nettopp for å sørge for et sikkerhetsnett for dem som i dag er dem som tar de tyngste løftene og sliter seg ut på jobb. Det er jo også den sektoren der vi trenger flere, veldig mange flere i tida som kommer. Så her tenker jeg at det er mulighet til å slå flere flue i en smekk, selv om jeg er jo helt enig i det som du er inne på, at det er fort gjort å snakke om redusert arbeidstid som på en måte den store løsningen på alle disse ulike problemstillingene. Og der tror jeg at du har helt rett i at det er noen nedsider, og det her er ikke nødvendigvis det mest treffsikre på alle de ulike problemstillingene vi snakker om. Og jeg tror ikke at vi skal gjøre det over natta, men det er mange som har pekt på at det går an å gjøre det gradvis. Om det var enten årlig eller hvert fjerde år at du tar en halvtime, at du tar ut en halvtime omgangen, så vil ikke kostnaden, altså kostnadshoppet, blir ikke så stort. Selv om åpenbart vil arbeidsgiversiden være imot mye av det her, fordi det handler jo om at vi som lønnsarbeidere skal få mer betalt for å jobbe mindre. Større kostnader per time, det gir jo ikke mening for arbeidsgiversiden. Så det er jo ikke rart at de er imot. Men igjen da, så tenker jeg at det handler om, altså vi har, altså, hvor er Norge i dag? Hvor er mange av verdens land i dag? Altså, vi har
Vi har en høyt utdannet befolkning. Vi har et velstandsnivå i Norge av en annen verden. Veldig mange av oss, ikke alle, men veldig mange av oss lever gode, trygge liv. Hva er liksom det neste målet for samfunnsutviklingen? Er det at vi skal liksom tjene mer penger og jobbe enda mer? For meg så gir liksom ikke det mening. Men jeg tenker at det handler om hvordan gode liv. For mange så vil det bety mer fritid. Og om man vil bruke fritiden sin på å skrive bøker, så er det helt topp. Eller om du har lyst til å bygge modelltog eller hva du nå enn liker. Altså, men for fellesskapet da, tror jeg det er viktig at vi har noen felles rammer. Øystein? Ja, nei, det, altså vi vrir jo allerede etterspørselen vår mer og mer i retning av opplevelser. Coconomics eksisterte ikke for en del år siden. Her betaler folk penger for å komme inn og... Ja, men jo, for å høre på oss. men så at vi deler av det, dette går i riktig retning uansett. Og jeg er også enig med Mari at du har jo andre virkemidler for å vri forbruket i ønsket retning. Og så har nok jeg den innstillingen til at mye av det må være, altså ja, du skal styre folks valg ved at du priser det du vil ha ønsker mindre av, og eventuelt subsidierer det du ønsker mer av. Men det må, på en eller annen måte, så må det være folk selv som står for de valgene, altså som Kjetil som da velger å jobbe mer, også på fritida. Og så tenker jeg, vi har arbeidsmiljølov, vi har fagforeninger, ikke for å hegne om sånn som oss, men det hjelper sånn som oss, men vi har det for å hegne om de som står svagt i arbeidsmarkedet. Betyr det at vi vil få toklassesystem da? De med de spennende jobbene og de som ikke har dem? Det har vi kanskje hatt. Ja, men passer reguleringen, den samme reguleringen, one size fits all for alt dette? Ok, nei. Nei, men jeg har lyst til å si bare... Ja, veldig, ok, det avbryter jeg. Veldig usikker på... Jeg vil ikke kalle det for de med de spennende jobbene, men ikke. Altså, en jobb i helse- og omsorgssektoren er jo en meget spennende jobb og viktig jobb. Og både faglig utfordrende og omsorg og meningsfull. Men poenget er at den har ikke den fleksibiliteten som min og din jobb har, sant? Altså, det gjør at jobben blir mye mer krevende. De må fungere hele tiden, og det er hele tiden oppgaver som venter. Så jeg tror ikke det blir et A- og B-lag, men jeg tenker jo at vi må ha en arbeidstidsbestemmelse som tar hensyn til den, både den fysiske og psykiske belastningen noen yrker har, og at det er så liten fleksibilitet. At det nesten blir umulig å jobbe fulltid som sykepleier, og ha små barn, for eksempel. Jeg ble jo avbrutt. Okay, ja, du ble avbrutt helt. Men det var egentlig bare forslengt på et par andre poenger. Altså. Og det ene er det, ikke sant? Nå er det jo sånn at forskere vil alltid si vi trenger mer forskning, ikke sant? Men jeg, men det gjør man faktisk her. Ja, ikke sant? og jeg er helt enig, og hvis man kan komme og slå i bordet til en arbeidsgiver og si at du kan faktisk med redusert arbeidstid, så får du mindre sykefravær, og du får høyere produktivitet, og det kan regnes hjem, så er det kanskje ikke så mye av en diskusjon, med mindre man frykter smitteeffekter. Men en ting som slo meg og hørte på deg, er jo at hva gjør man hvis mange, mange tusen bankansatte skal gå ned i arbeidstid, og jobben som skal gjøres er den samme? Altså hvis man ikke får en tilsvarende produktivitetsløft, hvor skal du få de finansfolka fra som skal fylle de jobbene? Og det er et nærliggende eksempel, men man kunne tatt det på en del andre områder også. Ikke sant? Har vi kompetansen som skal fylle de jobbene som blir borte? Eller timeverken, unnskyld, som blir borte. Jeg kan legge til et tilleggsspørsmål der til finans. Altså, jeg har sønner, døtre til venner av meg, som går den klassiske veien, liksom ferdig på Handelshøyskolen, og så inn i McKinsey eller noen av de der, hvor de jobber 14-15 timer hver dag i 10 år, fordi filosofien der er at de sier du skal presse inn de 10.000 timene, slik at du lærer jobben. Da kan du storfinans. Hvordan gjøre dette på egen hånd i Norge, eller vil vi da bli utkonkurrert av de som arbeider mer?
For det første så dere berører flere ting her. Det ene er i forhold til finansbransjen. Det er vanskelig for de å gjøre det i Norge alene. Det er en konkurranseutfordring i forhold til, til næringer som er grensen av vår næring. Sånn at det må gjøres i samarbeid med andre bransjer. Jeg tror, for å være litt høy på det, at vi er såpass attraktive at vi vil få ressurser til næringen. Men det er også slik at veldig mye av vår næring har vært og fortsatt vil digitaliseres. Så vi vil kunne kombinere en arbeidstidsreduksjon med å ansette fremdeles gode folk og med å digitalisere. Kunstig intelligens kommer til å få stor betydning for vår næring. Sånn at det er det. Og når det gjelder disse som jobber 14 timer i døgnet, de er et fåtall, de er unntakene. Det er på en måte en del racere i en del miljøer. Vi jobber jo for at det skal være mulig både for kvinner og menn å jobbe til vanlige arbeidstider, også i de miljøene, og vi ser at det er et av de største, akkurat det eksempelet du nevner der, er en av de største grunnene for at vi har store lønnsforskjeller mellom kvinner og menn, og store forskjeller på ekspertstillinger hvor det er som innehas av kvinner og menn. Fordi at arbeidsvilkårene for å ta den type jobb handler om at du må stå på 14 timer, du har ikke tid til hjemme til å forholde deg til det. Sånn at der ønsker vi, og vi har ført mange debatter knyttet til å endre kulturen, endre måten å jobbe på, jobbe mer kollektivt enn individuelt. Altså det finnes metoder. Det er jo ikke slik at fordi at noen menn på Wall Street har bestemt en måte å jobbe på, at det skal være sånn for evig. Så det finnes mange svar her, også på den problemstillingen. Ja, okay. Ja, og så er det et spørsmål. Altså, hvor mye av en... Altså, hvor stor arbeidsstokk har vi? Og så er det en ting er den vi snakker om som i dag på en måte står på utsida av arbeidslivet. Eller helt eller delvis. Om vi enten snakker om innvandrere eller folk med nedsatt funksjonsevne. Eller for så vidt også kvinner som frivillig eller ufrivillig jobber i deltidsstillinger. Så ikke sant, du har også kanskje kunne redusert arbeidstid for flere kvinner inn i flere sektorer og litt sånn, ja, som vi er inne på her. Men så har du også fenomenet, populært kalt bullshit jobs, som handler om at vi blant annet gjennom New Public Management, altså at vi har fått ekstremt mange funksjonærstillinger, som veldig mange av dem kanskje vi egentlig ikke trenger. Og sammen da med, altså om vi snakker om kunstig intelligens eller om vi snakker om automatisering, digitalisering, at arbeidskraft på mange områder blir overflødig, så tror jeg at hvis vi organiserer oss annerledes, så har vi også flere å spille på som kan komme inn og ta over en del av det arbeidsbehovet som vi kommer til å få dersom vi reduserer arbeidstiden. Vi har noen minutter igjen. Er det noen i salen som har noe å spørre om? Nei, da vil jeg... Ja, ok. Der var det en. Du får en mikrofon, litt øyeblikk. Et øyeblikk, du får en mikrofon. Jeg har et spørsmål til argumentasjon fra Finansforbundet for å få redusert arbeidstid, det er altså få en del av det overskuddet og avkastningen som er ganske ekstrem hos enkelte eierne. Mens argumentasjonen hører fra de andre når det gjelder tunge stillinger, fysiske utfordringer. Otta snakket mye om det i innledningen. Er argumentasjonen så forskjellig at dere egentlig ikke kan samarbeide med et felles krav, men egentlig vil være motpoler i en sånn diskusjon? Noen som tar? Jeg kan si at det var to områder som kom opp i argumentasjon knyttet til finansnæringen av dette. Det ene var at verdiskapningen ble skjevere og skjevere fordelt, og det er Norge en særstilling i forhold til andre land. Det andre var miljøfaktoren, arbeidsmiljø og trivsel, og det å stå lenger i jobb. Sånn at det var flere argumenter i den argumentasjonen for å begynne den diskusjonen i vår organisasjon. Ok. Ja, hei. Jeg har et spørsmål til det angående randomiserte forsøk. For slik jeg ser for meg, så vil jo en slik RCT være svært vanskelig å utføre. Hvis du tar ut 50% av bedrift skal jobbe 6 timers arbeidsdag, men får den samme lønnen, da har du vel en betydelig bias med misnøye hos de andre til å begynne med. Så jeg lurer på, er det gjort slike randomiserte studier i noen andre land? Ja.
Det er veldig viktig problemstilling du løfter der, og det er jo en av de tingene en bryner seg på når en skal gjøre randomisert kontrollert forsøk. For eksempel i Two Teachers-prosjektet så putter vi jo inn en ekstra lærer i bare halvparten av klasserommene på hver skole. Men da er det jo det å forankre det godt og få alle sant, til før, når den melder seg på prosjektet, så får alle med og tenker at her skal det komme viktig kunnskap. Men typisk hvis en ville gjort sånn, nå skal jeg bare brainstorme litt sånn på sparket for å se, men da ville en jo ikke gjort det på, en ville ikke randomisert på individnivå. Sant? En ville jo fått med seg, for eksempel hvis det var i eldreomsorgen da, flere aldershjem, og der en randomiserte på avdelingsnivå innenfor aldershjem. Vil være en måte å løse noe av det på. Men i tillegg så er det veldig viktig å forankre det godt for oss å få til dette. Flere? Jo, altså noen av de studiene så er det jo kontrollgruppe og forsøksgruppe, men det er veldig få. Sant? Så det nytter ikke å gjøre det på to sykehjem, og så skal to være i treated og to i kontroll. For da er det mye annet som kan skje som påvirker de to som kom i behandlingsgruppen. Så det er ikke gjort i storskala nok og over lang nok tid, og hentet godt nok data til at en kan også undersøke mekanismer. Ja, jeg har et spørsmål, for denne debatten blusset jo veldig kort opp når den siste perspektivmeldingen kom, hvor Jan Tore Sanner mente at hvis vi innførte 60-måtsdag, så ville det knekke velferdsstaten. Mens tall fra Finansdepartementet viste at dette står handlingelig om, skal vi øke forbruket med 60% innen 2060, altså for gjennomsnittshusholdningen, eller skal vi øke forbruket og inntekten med 25%. Så spørsmålet er jo, noen vil jo at det skal bare handle om økonomi, men det handler jo litt om hva slags livsstil og hva slags liv vi vil ha. Men handler det da om vi har råd til den reisen som noen spør om, eller handler det mer om tradisjon og kultur og hvordan vi tenker om og hvordan vi organiserer arbeidslivet? Øystein? Nei, jeg tenker jo, altså det handler jo mye om fordelingen mellom privat og offentlig sektor, hvis man tror, men der er vi litt uenige, altså hvis man tror at rommet for å øke produktiviteten innen tjenesteproduksjon, som er offentlig sektors hoveddomene, er krevende. Ja, så betyr det at du må ta de ressursene fra privat sektor, så du får en ytterligere sterk vridning av, det var det jeg så vidt sa i stad, liksom, sterk vridning av ressursbruken i samfunnet fra privat og over mot offentlig, med tilsvarende økning i skattenivå. Og så var det i relasjon til det, så kommer jeg på et poeng til deg, og det er at noe av all den digitaliseringen, automatiseringen, teknologiutviklingen vi skal ha, og som vi trenger for å bruke ressursene våre smartere, den hviler jo i bunn og grunn også på at markedstankegangen dominerer, at det er noen som trigges av mulighetene for å skape nye produkter som gir inntjening i neste runde. Sånn at hvis man skal gjøre disse tingene, så tenker jeg da må man på en eller annen måte spille på lag med det markedet, som jeg sa, avgift, subsidier og sånne ting, men også akseptere at folk, at noen vil la seg trigge også av det og tjene penger og bruke penger. Ja. Ja. Altså, hva gjør du med konsulentene, de som gjerne vil tjene penger og som tilbyr sine advokattjenester eller hva du vil og skriver regning med? Ja. Ja. Nei, altså, det er ganske interessant. Jeg ga ut en bok nå for en liten måned siden som heter Mitt klimaregnskap, der jeg egentlig... Noe av det som trigget meg til å skrive den boka, det er mange ting som trigget meg, men en av de tingene var i forkant av en debatt på NRK, debatten med Fredrik Solvang, så drev vi og snakket om akkurat det her, inntekt, forbruk, hvordan får vi det til å gå opp, og så sa han, men hva skal vi egentlig bruke pengene våre på? Og det synes jeg var et veldig godt spørsmål. Det er egentlig et helt sinnssykt spørsmål. Altså for nesten samtlige alle andre mennesker i alle andre land, så er det store spørsmålet, hvordan skal jeg tjene nok penger til å overleve? Her så sitter vi med så mye penger, at vi er sånn, hvordan kan vi bruke pengene våre uten å skape klimakrise og naturødeleggelse? Men greit, sånn er det i omvendt landet Norge, og jeg har det samme dilemma. Jeg har godt med penger,
mer enn jeg egentlig trenger. Og da er spørsmålet, ok, hvordan kan jeg leve uten å ødelegge for planeten? Så jeg har liksom ført regnskap over hvordan jeg har spist, og hvordan jeg har handlet, og hvordan jeg har reist, og prøvd å se om jeg klarer å leve bærekraftig. Og da har jeg blant annet sett på de tjenestene som vi trenger, og hva kan vi bruke pengene på. Og jeg har jo sett at jeg kan reise masse med tog. Det gjorde jeg hit også. Det er jo et av de mest saktegående togene i Europa, faktisk, her. Men da går det greit å sove der, i det minste. Men ikke sant? Altså, vi kan reise med tog, vi kan bo på, om det er tretopphytte, eller om det er andre opplevelser. Vi kan låne og leie klær. Vi kan benytte oss av en masse ulike tjenester. Jeg klarte til og med å reise til utlandet, reise helt til Danmark i koronaåret 2020, innenfor det karbonbudsjettet jeg hadde. Så på en måte, jeg tror at det kommer til å være et marked der for veldig mye, men veldig mye av det vi holder på med i dag, må vi slutte med eller endre ganske kraftig på. Og jeg tror altså, det offentlige må etterspørre varer og tjenester. Og så kan du, altså, det er jo også en drivkraft i å utvikle ny teknologi. Det ser vi for eksempel på elektrifisering av transportsektoren. Så altså, Norge var tidlig ute med å elektrifisere privatbilmarkedet, og så begynte med offentlige anskaffelser og busser. Jeg jobbet i Oslo kommune da vi var superfornøyd med liksom, at vi skulle kjøpe elektriske busser, og så kom Kina og bare boom! De hadde en litt større bestilling enn oss. Men det offentlige har jo gått foran ved å sette krav til transportsektoren, blant annet, og utvikle da ny teknologi og få i gang den endringen der. Så det er ikke ett svar med to streker under, men på en måte, jeg tror det er mulig. Mm. Godt. Da har vi noen minutter på overtid. En svak følelse at om det ikke er 40 år sitter og diskuterer igjen, så skjer det ikke i morgen. Ingen flere spørsmål? Nei, men jeg tenker, av og til så tenker jeg når man kommer inn på klima, så burde du og jeg vekte lettere enn de som har flere år igjen på denne kloden. Ja, nettopp. Du burde. Ok, det var en siste der, da får vi ta det som oversett salut. Kom igjen. Jeg tar uten mikrofon, men det er mange sektorer vil undre seg på at det går på en 6-timersdag. Hvem skal gjøre jobben? Og mitt spørsmål nå, og hvis noen av de kommissene som har blitt sagt i dag stemmer, det betyr ganske mye arbeidsinnvandring til Norge. Hvordan skal vi løse det? Ja. Jeg tror det er veldig viktig at vi er da veldig konkret på hvilken sektorer vi snakker om. Fordi som sagt, så skjer det store teknologiske endringer på veldig mange områder, sånn at du kommer til å ha en produktivitetsvekst der som gjør at det kan være mulig å ta ut mer fritid og ta ut deler eller redusere arbeidsstokken. Så jeg tror vi må liksom da gå inn og se på hvilke sektorer er det vi snakker om. Og så tror jeg som sagt at det er en stor del utnyttet arbeidskraft i dagens arbeidsmarked. Ok. Nei, det er bare på å si et faktum at de siste 12-13 årene så har jo andelen norskfødte jobb gått ned, og all netto tilvekst i arbeidsmarkedet har kommet fra innvandret arbeidskraft. Sånn at, og det er ikke nødvendigvis en prediksjon, men det er nå i hvert fall sånn at det kan godt tenkes at hvis vi øker vårt arbeidskraftbehov fordi vi skal jobbe mindre, og det er vanskelig å mobilisere de som står på utsiden, så er svaret høyere arbeidsinnvandring. Da har vi jo den fordelen at vi er et høyt lønt land, så det er i hvert fall innen jobber som ikke krever så mye kvalifikasjoner, så har vi gode muligheter til å tiltrekke oss arbeidskraft utenfra, men den arbeidskraften må også finansieres på den ene eller andre måten, selvfølgelig. Og som tallene tyder på, en del av den arbeidskraften som kommer utenifra med små kvalifikasjoner, vil ikke nødvendigvis, eller kortere utdanning, vil ikke nødvendigvis være netto bidrag til nasjonaløkonomien. Da stopper vi der. Nå er det noe å klappe.